Ganske. Hensleren ist Gunnarlein, den ich habe. Kann ich was gegen sein? Asch. Kannst du mal Asch? Asch, Karl? Nein, nein, nein. Du? Du, ja. Kannst du mal Asch? Asch, Karl? Da ist er. Okay. Ich bin nicht. Okay, ich kann noch die Tablet. Oh, da lang ist hier mein YouTube-Video. Tun da frei. Hm, gut dann. Det var litt lite tåk om direkte stemmen som bare slo her. Det var veldig litt folk som kom nå. Så veldig mange, men nå har jeg meg på en spyr i taket. Det er noe så lenge siden jeg har gjort det nå. Så jeg skal ha gjort det igjen. Så vet jeg hva. Vårt onkel. Kanskje en onkel. Onkel skriver til mamma. Hvem sin onkel? Takk skal du. Lukka? Mamma, hva er det? Nei, jeg er ikke redd. Understanding. Understanding. What do you understand? Leon. Nothing. Hata, hata. Nothing. Sorry, I don't understand. Hata, hata. Call the man on my hata, hata. Nothing. You say hata, hata. I, edited. Oi. Vent, er det hjerte da?
det som er sånn da. Helt. Sving. Sving. Ok. Sving. Sving. Ok. Hva er det du til sving? Play happy. Tune. Tune. Ah. Why I need to play happy? Play happy. Death shine. Death shine. Det var veldig sykt da. Det er en slemme fyrer. Det er hakket. Men. Hva gjør det vær nå? Jeg skal jo ikke sitte og høre på piano. Jeg skulle liksom høre på. Ja. Det er jo greit da. Piano. Thank you for that. Please. Need to move fast, fast. Let's see what people are doing. Why you say I need to move, move fast? Lisa gikk til skolen, og så, ja, hun er slående, og det var ikke veldig, ok da, men jeg tenker nå, jeg fikk en til syvende sist, i resten her, på funket, og da til syvende, ja, ok. Og det er grillen. Koselig da. Skal slå av da. Greit. Nå må jeg bare si ha det bra. Hate. Så snakkes vi. Ha det bra.